fire glade geitekillinger som garantert ikke blir geiteburger i løpet av sesongen. Nei, det var godt å høre. Nå tror jeg det var mange som ble glad. På fredag var det Eurovisjonsfinale for unge dansere. En stor, flott finale. 10 nasjoner deltok, og det var en nordmann som stakk av med seieren. My vote for Daniel. My vote goes to Daniel. My vote goes to Daniel. The winner is Daniel! Ah, deilige bilder å se på. Hei, velkommen Daniel Sar. Hvordan er det å være kåret til Europas største dansetalent? Du, det er, jeg tror ikke det helt har sunket til ennå, for å si det sånn. Det er en helt fantastisk følelse, og jeg har fått så utrolig mye hyggelige tilbakemeldinger. Så det er en super følelse, altså. Hvordan feiret du da? Jeg feiret med, vi hadde jo en afterparty, ja, etterpå Dansens Hus, så jeg fikk feiret med venner og fikk snakket med danserne. Og, Du går altså på jazzlinjen på Kunsthøgskolen, der du er første lektor. Merete Linjære, velkommen. Takk. Men hvis vi går litt tilbake i tid, så møttes dere første gang da du deltok i So You Think You Can Dance Scandinavia i 2008. Du var 16 år, og da, Merete, satt du i juryen. Hvordan så du på han som danser da? Han var jo et høydepunkt som kom inn etter en lang dag, husker jeg. Og vi våknet jo alle sammen og tenkte at dette er et megatalent. Så det var liksom ikke noe tvil om at han skulle representere Norge den gangen. Men han vant ikke, ja. Han var ung og uerfaren, rett og slett, det må jeg si. Han var et rått danstalent som manglet skolering, og det var veldig tydelig. Og det gjorde at han ikke greide seg gjennom den konkurransen da. Men så anbefalte du han å søke Kunsthøgskolen. Hvordan gikk den audition? Kom inn da! Jo, altså, jeg hadde jo egentlig, jeg hadde jo bare hiphop-erfaringen med meg. Så jeg tok min første klassisk time på audition da, til KIO. Så det var litt sånn. Det var litt forundret over at du anbefalte han å søke, for må man ikke ha klassisk skolering for å begynne der? Men han var ganske smart, fordi han viste på audition. Du gjorde et kick, du sparket beinet rett opp. Ja, måtte vise litt. Hiphopperne er kanskje ikke så bevegelige og strekker så mye på føttene og på knærne som en klassisk danser gjør, men han viste i noen små glimt at han er kapabel til veldig mye mer enn hiphop. Men jeg var veldig spent. Jeg trodde ikke du skulle komme igjennom nåløyet på klassisk ballett, for vi siler jo også ut etter det, men han er en kopimaskin. Han stod og kopierte klassiske øvelser som er helt umulig å få med seg, som var sånn, er det mulig? Det er som å vinne i lotto og se et sånt talent på en audition. Altså. Så det var liksom ikke tvil, og da var også juryen helt enstemmig inn på Balletthøgskolen. Men du, hva slags bakgrunn har du egentlig? Jeg har hørt at du var veldig sånn, glad i akrobatikk da du var liten. Ja, da jeg var liten, så var jeg, altså jeg begynte ikke å danse så veldig tidlig, men jeg var veldig sånn, hadde veldig mye energi. Skulle absolutt flippe rundt overalt og skade meg selv og mamma greiene holdt på å si. Men, hvordan skadte du deg da? Det var faktisk en gang jeg skulle hoppe salto fra vindueskarmen en eller annen grunn. Og lande ut i senga. Ut eller inn? Nei, fra vindueskarmen og lande i senga. Oh, ja. Og slo hodet mitt i radiatoren og måtte sy og hele pakka. Sånne ting da. Men jeg har også en søster, storesøster, som heter Maria Carlsen, som er koreograf og danser. Og det er hun som pushet meg til å begynne med dans. Og da startet jeg med hiphop på X-Ray. En gruppe som heter Dancing Youth, og som heter Create. Så jeg danser med de fortsatt. Hvem er det du har blitt inspirert av da? Altså, jeg blir inspirert av de jeg danser med. Altså, klassen min på skolen er fantastisk, bare elevene der. Create, altså det er familien min. De lærer jeg hele tiden. Bare av å se det man ser da. Man lærer så mye av å bare observere også. Så det er veldig mye forskjellig som inspirerer meg. Men vet du ikke, hvordan er det med disiplinen? Du måtte jo stryke han etter første året. Han strøk. Dessverre, det måtte jeg gjøre. Han var med Norske Talenter også på den tiden. Jeg sa til han, har du med Norske Talenter, så kommer jeg til å stryke deg. Du er det største talentet jeg har sett, men det hjelper ikke. Vi er kjempestrenge, for du trenger en disiplin. Så han måtte gå første året 2 ganger. Men var det at han var med Norske Talenter, eller at han var for lite på skolen? Han var for lite på skolen. Ja. Vi har et kjempestrengt krav til tilstedeværelse, og han skulka om morgenen for å komme seg opp. Han, ikke for han ikke ville, for han er ekstremt sånn dedikert, men han har litt problemer med å stå på morgen. Og så var det det at jeg jobbet så mye utenom også da. Jeg danset for Sam Saya, jeg gjorde Show Me Create,
Så jeg, liksom, jeg klarte ikke å finne den balansen, så det ble for mye, rett og slett. Ja, så du skulle ikke ha skolen. Jeg kom ikke opp, rett og slett. Men jeg er veldig glad for at jeg fikk sjansen til å gå om igjen, fordi jeg lærer igjen så mye da. Jeg får et år til der til å bokse. Så det er jeg veldig glad for. Ja, ikke sant? Dere ga han jo en sjanse til. Ja, så fikk jeg det et år til, for jeg underviser første klasse, så jeg fikk han to år. Ja. Så du gikk første klasse det, to ganger, rett og slett. Mm. Du har danset på slottet også? Ja, da jeg var 13 år, så fikk jeg faktisk sjansen til å danse inne i slottet, ja, med Circle, et street dance company som var før, hvor søsteren min var med også. Ja, så jeg var 13 år og fikk lov til å danse der, og vi fikk lov til å danse foran hele kongefamilien også, live i Oslo Konserthus. Så det er ganske stort, altså. Det er noe jeg ikke kommer til å glemme. Men det er noe annet som er ganske stort også, for at på, da du hadde vunnet, så helt spontant så sier da to av jurymedlemmene at Daniel skal få være med og danse i deres kompani, eller i hvert fall være med og jobbe der. Vi skal se på dette. Billy and I have really enjoyed watching you this evening, and we've decided we'd like to invite you to London next month to work with our company. Ja, når reiser du? Jeg reiser allerede på søndag faktisk til London med storesøsteren min, så jeg skal få lov til å trene med kompaniet og bare være der og lære. Så det er kjempespennende. Det er helt, ja, jeg er kjempeglad og takknemlig. Trener med dem, men plutselig så er du med dem på forestilling også, vet du? Man vet aldri. Vet du noe om dette kompaniet, Merete? Nei, jeg vet bittelitt om det. Jeg vet at det er et kompani med bra dansere. Så det å få tilbud om jobb der er bra, fordi han er i utgangspunktet en hiphopper. Nå har det blitt skolert på et par år på skolen. Men det er jo klassiske trente dansere som danser moderne dans. Det er klart at det er ganske unikt å få det tilbudet på direkten. Du, det er jo egentlig et helt fantastisk dansegulv her da, med operataket. Nå er det ganske mye folk der, men jeg tenker at hvis du går opp der, så rydder vi litt plass. Ja. Så får vi se deg danse live på operataket. Yes, den er grei. Men jeg må jo spørre deg, Merete Linjære, hvor langt kan han nå? Han kan bli den beste i verden hvis han vil det og fokuserer og jobber godt nok. Mm. For han er ekstremt talentfull. Han skal få lov til å gjøre for et år på skolen nå, og det har han sagt han skal. Og be de i London vente. Det trenger han. Men han har alle de kvalitetene som skal til for nesten å kunne velge jobb hvor som helst. Det er fantastisk. Ja, helt utrolig. Da tror jeg vi skal bare sette over til Daniel på taket.